diinta islaamka aan ku salaamaya runtii Norwich waxaan u qaadi doonaa diilay ilmo maanta waxaan idinku imi si aan idin kala qayb qaato arrintan ay ku muujinaysaan dhibaatada soo gaadhay dad badan oo Soomaaliyeed oo waalidiin ah gaar ahaan hooyooyinka taas oo caruurtoodii laga qaaday arrintaas oo runtii arrin murugo leh arrin taabanaysa qalbiga hooyooyinka iyo aabayaasha iyo waalidiinta arrintan ay taabatay in yar baa ka daba tagtay yaa xaqiisii soo qaatay in yar baa soo qaadatay maxaynu fadhinaa guryaha nagu jirnaa waynaynu tusnaynaynu dad jiranahay hooyaynagaa ma jirto laakiin isku duubni balihin waynaynu tusno dadkiinaynu isku duubnaano waynaynu guryaha ka baxda tanaa reer hebele caruur kuma siinayso Norwich-ba caruurtaadii haysta habar ka tujiro hooyaday ka weyn ama ayeeday ka weyn baa ilmaha ka haysta oo aan arkay oo markay salaamayso intay eegto يقول يا توقف نفبان تعمل فيه ونفب النجم عيالك هذا ما شيء يا دوها شوكبان فاك خذوا دواء وخذ راكب مفيان بابي قلت له لما لو اوكي وهاجات يا دلي انا قاعد يا دلي عيالك انا قاعد اوكي ما لو المبرك لا سو هل اللي هو يو اوكي في كجرو بسبب دوفر بغريغويال miyaa ka daba tagtay lama weydiisan arrintiina maxaa haysataan hooyo guriga kula nool hooyo eebay kula nool hooyo bisad bay kula nool hooyo khamrigu cabba yaa ma oga inta jeera Allah hadleen ku dhahay maxaad qabanaysaa qalba kaliya fadhiya qalbiga fadhiya jiray markii la joogay muu fadhiya jiray kubad baan geynayay waxaan geynayay meel kale meel walba waan geynayay iskuul baan ka soo kaxaynayay haddana maanta waxaa ku jiro qalba kaliya ku fadhiyahay mar walba Allah هذين نسكت من عروتنا ما صار هذين غير هبل كتجنا عروتنا ما ينوصل غير هبل ما ينوصل نور كان تشوفنا هذا كتي بحمر قلت هذا كتي بحمر قلت لكن يطلعنا كان خايو ولا هبل والله هو خروج بالناس محمد اللي ما صدين عروتك قال إيه قال فلان فلس إيدكم ما يعاون إيدكم ما يعاون هذا بحث لا بس مو بحث ولا حلو محل وقت اللي بقول يعني لكن waxaa kaga baxaysan isku duubni hada waxa u dhiibaya gabadhan ayada la ilaahay laga qaatay xaliiba oo eraya jeedinaysa
vi har ikke rettigheter i Norge. Dere må hjelpe oss. Som barnebarna misbruker deres barn. Grunnen jeg er her i dag er å vise frem at jeg har blitt plassert 3 unger som har blitt plassert 3 forskjellige steder. Og en av de har ikke fått hjelpen de trengte, eller hjelpen jeg har trengt. Jeg har 3 spørsmål til dere som er barnedepartementet. Den ene er, har dere tenkt hva er barnets beste? Den andre er jeg foreldre som må følge litt? Men har dere gjort hjelpen jeg trengte for dere har tatt ungene våre og plassert et sted at de skal slippe der også? Og de har ikke bedre enn de har vært. Nei, ikke i krigen her. Jeg er ikke i krigen nå. Jeg er her nå. Det er det jeg spør til dere, og jeg vil at dere skal gjøre et eller annet for dere tar ungene og sprer de forskjellige steder. Så vi vil ha våre rettigheter. Vi er muslimer, og så barna våre må passe muslimsk familie. Og vi kommer her i Norge for å få fred og ro, og passe på at de ikke blir skrevet i Somalia eller krig og bomba. Selv om de kommer her, jeg synes det er bedre å være bomba i Somalia, fordi jeg er ikke svart hvis jeg ikke mister. Fordi det er ikke mange problemer her i Norge. Mange foreldre mister barna sine, og det er mange sorg, og de er syke uten å tro. Mange sexballer skriver ut som er sant, ikke usant. Noen skoler skriver sant og usant, og disse dager mellom bekymrer, og så tar de barna våre med en gang. De synes det er et krig som vi ikke ser. Et krig som vi ikke ser. Dere må ikke ta barna våre uten grunn. Også jeg er veldig redd og utrygg her i Norge. Mye bedre da jeg var i Somalia, fordi jeg aldri håpte noe som bare plutselig kom og ta barna fra sin egen familie. Vi har ikke fred. Vi har veldig verre. Etter vi leverer barn på skole eller barnehage. Vi har ikke leverer. Da jeg kom tilbake hjem, jeg tenkte at barnet kommer fra skolen til hjem. Det er veldig vondt. Jeg gir ordet til statssekretær Kjetil, og så kan han kommentere i forhold til hva vi overrekket brevet. Og så skal statssekretæren da kommentere i forhold til hva han har sett, og hvordan opplevelsen i dag er, og hva som kan skje videre. Vær så god. Det har vært veldig sterke historier som dere har lagt fram, og det er viktig for oss å høre sånne historier, sånne opplevelser som dere har hatt veldig direkte. Ikke bare høre om det via andre eller lese om det, men høre hvordan dere har opplevd barnevernet og opplevd den hjelpen dere har fått, og også den hjelpen dere ikke har fått. Så jeg kan jo ikke gå inn i de enkeltsakene som dere har trukket fram nå, men det er likevel viktig for oss å lytte til. Så er det jo sånn at det er jo ikke helt uvanlig at det oppstår uenigheter og konflikter når barnevernet gjør vurderinger som er mot foreldrenes vurderinger og hva foreldrene selv mener og syns. Det skjer på tvers av ulike kulturer, uansett landbakgrunn eller om foreldrene er født og oppvokst i Norge. Når det er sagt, så jobber vi jo for hele tiden at barnevernet skal ha et godt omdømme, og det jobber vi med gjennom å sikre at det skapes forståelse for hva det er barnevernet gjør, hvordan barnevernloven fungerer i Norge, og hvordan barnevernet jobber, og det må vi jobbe med hele tiden. Og for å nå frem til ulike grupper, også de som ikke forstår norsk eller har lært norsk, så må vi også gjøre det gjennom å oversette den kunnskapen, materiellet, som viser hva barnevernet gjør. Nå er det jo sånn at den aller beste av det barnevernet gjør, det gjør barnevernet i et samarbeid med foreldrene, med hjelpetiltak. 9 av 10 tiltak i barnevernet er frivillige. Så er det 1% som står igjen, hvor barnevernet og foreldrene er uenige, eller barnevernet og barna selv også er uenige. Så det aller meste er jo frivillige. Men så er det noen saker som er med uenighet, og som da blir med tvang og uenighet. Sånn er det. Så er jo vi veldig opptatt av og tydelige på at barnevernsloven den gjelder for alle barn som er i Norge, uansett hvilken landbakgrunn eller religiøs bakgrunn eller hva slags kultur de kommer fra. Så derfor er det jo barn som får hjelp fra barnevernet, med og uten frivillighet, fra alle ulike land i Norge, og også veldig mange norske barn. 21% omtrent av barn med tiltak i barnevernet har annen etnisk og kulturell bakgrunn.
vi er opptatt av at det skal være en god forståelse mellom alle grupper og barnevernet, og vi jobber derfor også hele tiden for å få et mer det vi kaller et kultursensitivt barnevern, et barnevern som har forståelse for og kjennskap til kulturer, at man klarer også å skille mellom det som er og betyr et vanskelig oppvekstforhold for et barn i ulike familier, og det som ikke nødvendigvis trenger å bety det. Så vi har mange tiltak på gang for å styrke barnevernets kunnskap og kompetanse i utdanningene og ute i de tjenestene som i dag representerer barnevernet. Og det kommer vi til å fortsette med. Og vi har akkurat lagt fram en stortingsmelding som heter stortingsmelding eller proposisjon 106, hvor vi også tar opp veldig mange temaer for å styrke barnevernet generelt, styrke kvaliteten i barnevernet og styrke kompetansen i barnevernet også på dette området her. Så vi tar utfordringer i forhold til omdømme og gjensidig forståelse mellom ulike grupper og barnevernet på alvor, og jobber kontinuerlig med det. Så jeg tror det er det jeg får sagt nå i dag, og så har jeg fått et brev fra dere som jeg skal lese, og som jeg også skal overlevere til statsråden, sånn at hun også får med seg det budskapet som dere har delt med oss i dag. Så takk for at dere har kommet. Ja, takk. Det som var bare tusen hjertelig takk. Vi takker statssekretæren. Det er egentlig det som også er litt viktig her. Det er to ting som skiller seg. Det er en somaliske dame. Det er greit at vi tar enkelte saker, men det har vært en rettssak hvor det er vanskelig, hvor man på en måte da vurderte, og det har ikke vært med vurderinger i forhold til dette med kulturkompetanse. Og det er veldig sentralt og veldig viktig. Nå har vi direkte en offer, en somalisk mor som egentlig blør i nesa. Nå har hun kjørt rett i sykehuset. Vi har veldig mange somaliske med somaliske bakgrunnsmødre som ikke får den oppfølgingen de trenger i forhold til psykisk helsevern. Og det synes jeg det gjelder også veldig mange andre. Men vi håper at statsråden tar med enkelte skjebner, enkelte historier, hva som er barnets beste. Og ikke bare kultursensitivitet, men kulturkompetanse, religion. Vi har også veldig sterk imot at man splitter av søsken. Vi vet at veldig mange, en god del barn av somalisk opprinnelse som har tatt av barnevernet, nå er splittet med ulike familier. Og den splittelsen er jo ikke barnets beste. Fordi at barnet rømmer faktisk fra fosterforeldre. De rømmer til familien. Og da har jeg håper at statsråden tar med dette, og vi vil gjerne det man skal ha også en oppfølging, og vi kommer til å ordne dette med barnevernet, gjøre jobben sin særlig operative barnevern, at vi følger opp, og det er veldig mange som er psykiske syke, og som er lidelse, og man er på en måte, det er som er dømt, sier vi her, 4 år, og det er en dom, 4 år og 7 måneder, og helt til slutt, før vi avslutter, så vil jeg også legge til det ene poenget som noen av dere har hatt om at dere ønsker at barna også skal kunne få hjelp fra noen som kommer fra samme kultur, samme land med somalisk bakgrunn. Og vi er også veldig opptatt av å rekruttere også fosterforeldre og ansatte i barnevernet som kommer fra ulike kulturer, og jobber også veldig for det. Og det trenger vi også et samarbeid med miljøene for å få til enda bedre. Så er vi også opptatt av at foreldre hvor det er behov for at barna får hjelp fra barnevernet, at de foreldrene også har ofte behov for hjelp selv. Og derfor så jobber vi også for å utvikle tiltak som gjør at vi enda bedre enn vi gjør i dag kan også følge opp og hjelpe foreldrene. Det er klart at mange foreldre kan oppleve det som en krise når barna trenger hjelp fra barnevernet. Og derfor så må vi også ha en oppmerksomhet på foreldrene, og vi vet også at det kan være bra for barna å vite at foreldrene også får hjelp i en sånn situasjon. Så tar jeg med meg brevet, og så takker jeg for at dere har presentert hyggelige historier for oss å ha med i vårt arbeid. Det er noen interesse å ta barna, for de fosterfamilier tar 80 000 kroner hver barn. Man vil ta 2 000 kroner, mat og medisin. Det er ikke lov, vi er fattige. Søster, kan jeg spørre deg noe ting her hos meg? Er det spørsmål? Kan jeg stille deg et spørsmål? Har du barn? Ok. Du har sånn her på barn. Ok. Når du har barn, 4 som barn, eller det er ikke man sier du har 2 barn. Du leverer på skolen. Da barn 4. Så er det til middagen, og barna er ikke i skolen.
Da du skulle spørre lærere hvor barna min, og da sa jeg barna dine var noe barnebarn som kaller mye dummere. Du må leke deg selv.